Vi fortsatt på side 200 blank. Og på side 200 blank, det dreier seg om sammenhengen mellom opphavet til Poisson, altså binomisk, og Poisson. For siden Poisson bygger på binomial, i den grensen når Nils går mot uendelig og Per går mot null, så må det også være hvor stor må Nils være, og hvor liten må Per være, for at biominal med en god tilnærmelse skulle kunne beskrives av en Poisson. Ja, den må gå mot uendelig, ja, men i praksis så kan det ikke være uendelig da. Men i praksis så er det sånn at hvor stor må Nils i praksis være for, og hvor liten må Per være for at binominal og Poisson skal være lik. Og det er et eget teorem på side 200, eller egen setning på side 200 blank, så vil si sammenhengen mellom bin og poi. Og da er altså dersom, nå skriver vi kort versjonen bare da, dersom Nils er større enn tilnærmet lik, betyr det tegnet der. Større enn sånn cirka, kan vi jo si. Men større enn tilnærmet lik 50, og Per er mindre enn tilnærmet lik 5%. Da er altså en binomial fordelt stokastisk variabel. Den er tilnærmet lik Poisson fordelt. Så hvis vi går på løsningen til øving 5, det kan vi nå gjøre med god samvittighet siden det er innlevert, så ser vi her at sånn ser en binomial ut. Sånn ser en binomial ut når Nils lik 50 og den her lik 5%. Så her er en ikke oppfylt, men vi ser på den grønne her, at likevel så ser vi at, skal vi se, hva er, ta 50 ganger 0,5, det er 25. Ja, så det burde vært en fordeling som er litt her ute da, litt mer 25. Men hvis vi sammenligner disse to der, det blir kanskje så lite at det er litt vanskelig, men hvis vi ser på side 2, på øving 5 da, og så sammenligner vi en grønne her med en grønne der, så ser vi med det blotte øyet, altså sånn noenlunde da, at de er ikke så veldig ulike. Så de to grønne der er sånn noenlunde lik. Hvis vi bare med det blotte øyet sammenligner denne grønne med denne grønne, så ser vi at de er ikke så fryktelig ulike. Og hvis det hadde vært sånn at det var faktisk det her hadde vært oppfylt, så hadde de vært enda mer like, og da er de tilnærmet like det samme. Så det her er bare en læresetning der vi skal ha en pekepinn på hvilke betingelser de har oppfylt for at de skal faktisk anses som like. Litt forskjellige lærebøker opererer med litt forskjellige grenser, men det er noenlunde det samme. Så hvis du har 50 forsøk, det er uendelig, og at det er bare 5% sannsynlighet for en brann, det er kanskje litt høyt da, men ok, og at den er veldig liten, da er vi nære nok. Det er det vi liksom mener med N går mot uendelig, og Per går mot null. Da er bin og Poisson tilnærmet lik det samme.
La oss ta et eksempel, og da går vi på side 202. Og det et eksempel vi tror vi må regne på for å få litt konkretisering av all den teorien. Side 202, eksempel 8 på sovefordeling, og det dreier seg om logistikk. Så jeg regner med at det noen logistikere her. Det viser seg at det kommer 30 kunder innom skjellstasjonen i Rensvika i Kristiansund hver time for å fylle diesel. En god antakelse i denne sammenheng at kundene kommer uavhengig av hverandre. Synes dere det en rimelig antakelse? Ja. For kundene kommuniserer som regel ikke, og den ene kunden gir blaffen i den andre, skal det si, i forhold til å fylle tank, fylle diesel på bilen. Antatt hver kunde bruker 5 minutter på å fylle, og det 2 dieselpumper på stasjonen. Anta videre at dersom alle pumpene opptatt, så kjører potensielle kunder videre til nærmeste konkurrent. Dermed så har vi et tapt salg. Og så, hvis vi da ser på eksempel, ja. Eksempel, side 202. Så tror jeg at det veldig sunt å få en veldig klart bilde av hva den stokastiske variabelen Bruk litt tid på å lese den flere ganger, og i dette vårt tilfelle, som x, det da lik antall kunder som kommer i en 5-minutters periode for å fylle diesel. Så her altså x lik antall kunder, dieselkunder, i en 5-minutters periode. Hvilke verdier av x, hvilke verdier har den stokastiske variabelen x når vi har et tapt salg? Ja. 3. Anta videre at det 2 dieselpumper på stasjonen. Anta videre at dersom alle pumpene opptatt, så kjører den bare videre. Så hvis det kommer 3 kunder innenfor en 5-minutters periode, så kjører den tredje kunden videre fordi at begge pumpene opptatt. Hva slags sannsynlighetsfordeling har den stokastiske variabelen x? Hvor mange kunder svinger innom skjellstasjonen hvert 5. minutt? Og hva forventet antall som kommer innom hvert 5. minutt? Og hva standardavviket? Det skal vi finne ut sammen. Løsning. Løsning A. Hva slags sannsynlighetsfordeling har den stokastiske variabelen? Ok, hvis vi bare prøver oss litt frem da, kan det her være en Poisson-fordeling? Eller hvis vi starter enkelt, kan det her være en binomisk fordeling? Er det ikke så hyste kriteriene for en binomisk fordeling? En gang til. Riktig, det 2 mulige utfall. Riktig. Det bare 2 mulige utfall. Og har vi 2 mulige utfall her? Altså enten så kommer en kunde innom, eller så gjør den det ikke. Så sånn sett kan vi jo si at det faktisk det. Men oppgaven liksom oppgitt på denne måten, for vi har ikke oppgitt hvor mange kunder som kommer, og hva sannsynligheten for det. Så vi har ikke oppgitt sannsynligheten for at en kunde kommer. Vi har ikke oppgitt antall kunder som kommer. Eller N-en og P-en ikke oppgitt. Men raten oppgitt. Altså har ikke oppgitt N og P. Og det her liksom suksesssannsynligheten da. Sannsynligheten.
Men vi har derimot oppgitt, fått oppgitt raten. Vi har derimot fått oppgitt raten. Og hva var det? Jo, det var 30 kunder i timen. 30 kunder per time. Så her er altså raten oppgitt per tidsenhet. Per tid, i dette tilfellet time. Og det her er altså en rate. Ja, det har de skrevet, så det... Og da betyr det at dette her er Poisson. Det betyr at x-en er Poisson-fordelt. Altså den stokastiske variabelen som har en Poisson-fordeling. Enig? Oppgave B. Og oppgave B var: hvor mange kunder svinger innom Shell-stasjonen hvert femte minutt? Altså, vi skal finne raten. Raten. Og vi skal oppgi da raten på det her, og da er det altså 30 stykker som kommer inn per time. 30 stykk per time. Eller skal vi se, vi må skrive det her på en fornuftig måte. Det er 30 stykker som kommer inn per fem minutter. Nei, per time, mener jeg. Per time. Hvor mange kommer da i løpet av en halvtime? 15, ja. Det stemmer. Så hvor mange kommer da i 6 fjerdedeler? Hvor mange kommer da per kvarter? Per kvarter, altså 4 kvarter i en time. 7,5, ja. Bra. Så vi gikk fra 30 per time, 15 i halvtimen, 7,5 per kvarter, og per fem minutter. Ja. Det er altså fem minutter. Og hvor mange minutter er det i en time? Så hvis vi tar litt enklere da, tar det først. Hvis det var på en halvtime, så var det 30-60, og det er jo en halv. Og en halv ganger 30 er 15. Så det kommer 15 stykker i halvtime. Hvis vi tar et kvarter, så er det 15 minutter. Og 15 delt på 60, hva er det? 1/4, eller ikke det? Og 1/4 delt på 30 er 7,5. Så det blir 7,5 i kvarteret. Men hvis vi har bare 5 minutter, så blir det 5 60-deler, og det kan få lov å bruke kalkis på. Hva blir 5 delt på 60? 0,30 ganger 0,083. Så det kommer 0,083 deler av 30, som er 2,5. Så det kommer 2,5 kunde til Shell-stasjon hvert femte minutt.
Og du har bare to pumper. Så da blir det I hvert fall noen kundetapp. Så går vi på neste. Hva sannsynligheten for at skjellstasjonen mister en kunde? Hva sannsynligheten for at vi mister en kunde? Jeg vil at dere skal fortelle meg I prinsipp hvordan vi skal angripe den oppgaven her. Og det var veldig synd at de visket ut hva x-en definert som, men det måtte de bare gjøre, men den står på tavla. Nei, på prosjektøren. Og da gjentar jeg spørsmålet, hva sannsynligheten for at vi mister en kunde? Ja, hvis det kommer flere enn to. Det helt rett det. Så hvis vi starter med å skrive det her på litt halvnorsk faktisk, så kan vi skrive det på følgende måte. Oppgave C. P av miste kunde. Og gjentar, vi har to pumper på stasjonen. Kun to stykker. Og x-en, det antall kunder som kommer hver femte minutt. Hva dette her da? Sannsynligheten for å miste en kunde? Vi har bare to pumper. Hvis det kommer flere enn to kunder innenfor en femminuttersperiode, så mister vi den kunden. Da mister vi en tredje kunden, eller en Hvis det kommer fem stykker samtidig, så mister vi tre kunder. Det rett. Dere enige at det her samme som 1 minus p av x mindre eller lik 2? Kjøper dere den? For det her, vi kan altså snu litt på det, og si det at sånn en Enhver sannsynlighet normert. Det betyr at hvis vi sier at hvordan skal vi si det her? I lik 1 til n av p av x lik xi. Hva må den totale summen av en sannsynlighetsfordeling være for at den skal være gyldig? Var det 1, ja. I vårt tilfelle så betyr det at Du kan for eksempel dele opp sannsynligheten når vi har x mindre enn lik 2 pluss x større enn 2. Og hva må det være? Det må være 1. Kjøper dere den? Sannsynligheten for at det kommer mindre enn 2 kunder pluss sannsynligheten for at det kommer altså mindre enn eller lik 2 kunder pluss sannsynligheten for at det kommer mer enn to kunder. Det må være 1. Rett og slett for at summen over hele verden må være like 1. Så hvis vi skal finne en der, hva kan vi gjøre med denne da? Hva denne her vi skal finne? Skal finne. Hva vi må gjøre for å finne den da? Flytte den over, ja. Helt rett. Vi må endre fortegn. Så p av x større enn 2, det samme som 1 minus. Det dyrer deg. Right? Alle med på det? Det den vi skal finne. Når man får den der alene, da må vi ta en karen der og flytte den over på andre siden, og prisen vi betaler minusting. Så denne en minus. Denne en minus. En minus. Men hvilke verdier kan x-en ha? Kan vi snakke om minus to kunder?
Så x-en kan være 2, 1 og 0. Så det minus p av x lik 0 pluss p av x lik 1 pluss p av x lik 2. Yes, takk. Og dere som hørte hva hun sa? Hva er som en feil på tavla? En kjempefeil på tavla. Skal egentlig ikke skrive feil på tavla, jeg har hørt faktisk, men nå bryter litt. Hva er som en feil her? Mangler en parentes, ja. Hvor skal den stå den? Der skal den stå. Fordi at den tingen der kjøper dere den? Og nå kan vi sette inn. Og nå kan vi sette inn tallet her. Og det blir det samme som 1 minus, og så setter vi inn for den der. Og hva er lambda? Er dere som husker det? 2,5 var det ikke? 2,5 opphøyd i 0 til, for her er x-en lik 0. Delt på 0 fakultet. Minus 2,5 i første. Ja, og så var det en eksponensialfunksjon her som jeg har glemt. Gange e opphøyd minus 2,5. Minus 2,5 i første, delt på 1 fakultet, gange e opphøyd i minus 2,5, minus 2,5 opphøyd i andre, delt på 2 fakultet, gange e opphøyd i minus 2,5. En av de få tingene jeg forventet at dere skulle kunne til eksamen og sånne ting, er å taste inn eksponensialfunksjonen. E opphøyd i minus 2,5 for eksempel. Ok, da kan vi se litt på det i øvingstimen, for det skal fungere. Du skal ikke få error når du tar eksponensialfunksjonen av et negativt tall. Men vi kan se på det senere, for det her skal gå. For det som er saken da, at e opphøyd i minus 2,5, det er det samme som 1 delt på e opphøyd i 2,5. Og jeg tror at det står i kalkisen, jeg tror det står exp på de fleste kalkiser. Og da kan du sette inn det, minus 2,5, og det skal funke. Men hvis det ikke funker, så skal jeg hjelpe dere med det i øvingstimene, så møte opp på øvingstimene, så skal vi se på det sammen. Når vi setter den her, så får vi 0,46. Hvis dere skal tolke dette svaret her, og si det på godt norsk, oppgave C, hva vil dere, hvordan vil dere ordlegge dere da? Hvis dere blir bedt om å tolke hva den sannsynligheten her er for noe på godt norsk. Hva vil dere svare? Stemmer. Det kan jeg si en gang til. Strategien er veldig enkel. La oss frem til du bare starter her, og så oversetter du ledd for ledd. P er jo probability. Sannsynligheten for å miste en kunde er 0,46. Stemmer. Det er helt rett. Hva er forventet antall kunder innenfor en 5-minuttersperiode? Altså oppgave David blir det. Hva er e av x? Det er lambda. Og hva er
Det är bokstavligt talat rätt föran näsan var. Så vi har ett förväntat antal kunder per 5 minut som är 2,5 som är större än det antal pumpar, dieselpumpar vi har på station. Och då skönjer vi att vi i det långa löp vill tappa kunder och miste salg. Så hvis dere har vært stasjonssjef på Shell, så kunne dere ha satt opp et regnestykke og argumentert for det og regnet ut, la oss si at å få en tredje dieselpumpe koster så og så mye i året. Og det har vært et bra spørsmål. Hvis dere har vært økonomisjef på Shell, så kunne dere fått disse tallene her og spurt spørsmålet, lønner det seg, gitt at det koster så og så mye å installere en pumpe, og det har så og så mye ekstra driftskostnader og sånne ting? Lønner seg det for selv å investere i en tredje pumpe. Det hadde vært et kanonbra spørsmål om dere har vært ansatt i selv og skal regne på det her, og dere har oppgitt en del data og sånne ting. Du vet at det er 30 kunder som kommer i timen. Og så må dere bare finne kostnadene, hvor mye koster det å installere en pumpe, og hvor mye ekstra driftutgifter for dere. Kanskje dere må ansatte litt flere folk, for det blir så mye kunder at dere må ha et ekstra skift på for eksempel lørdagene, for da er det ekstra trykk. Og da har dere større driftutgifter, og da er et veldig berettiget spørsmål, lønner det seg å investere i en tredje pumpe? Da må dere kunne både statistikk og økonomi. Ok, hva er standardavviket for X? Hva er standardavviket for noe? Ja, det er kvadratrot av variansen, det er riktig. Og hva er standardavviket et mål på? Det er riktig, det er et mål på spredninga, det er helt rett. Det er et spredningsmål. Så det sier, og hva er tolkninga av standardavviket her? Hva betyr standardavviket i det tilfellet her med skjellstasjon? Veldig godt sagt, og det tror ikke noen hørte, så vi skal si det høyt. Det er et forventet avvik fra tyngdepunktet. Og i dette tilfellet så er tyngdepunktet 2,5. Det er altså for et forventet avvik fra 2,5. Det sier noe om hvor stor spredning det er på kundene. La oss si da at det er helt ekstremt da, at det kommer jevnt, konstant 30 timer i la oss si at det kommer to kunder, da, bare for å ta det enkelt. To kunder per 5 minutter, alltid. Da er ikke noe problem, for da går det akkurat opp. Men la oss si da, i den første en 5-minuttersperiode, så kommer det 7 kunder. Og så neste 5-minuttersperiode, så kommer det 0 kunder. Det kan jo skje. Det kommer bare et rush av folk. For eksempel i fergekø, for eksempel. Så kommer det bare et rush av folk. De 5 minutterne her kommer det 7 kunder, og så neste 5 minutter kommer det ingen. Da er det stor spredning. Stor usikkerhet. Men hvis du vet at det kommer 2 kunder per 5 minutter hele tiden, jevnt og trutt, den 5 minutteren, 2 kunder. Neste 5 minutter, 2 kunder. Neste 5 minutter, 2 kunder. Neste 5 minutter, 2 kunder. Ingen usikkerhet da. Jeg vet at det kommer 2 kunder hvert 50 minutter uansett. No problem. Da er det ingen spredning. Ingen usikkerhet. Men problemet er, la oss si at det er fergekø, eller hva som helst, så er det en skjellstasjon der det kommer 7 kunder første 5 minutter, og så neste 5 minutter, ingen kunder. Sorry. Neste kunder, 4 kunder neste 5 minutter, og så kommer det 12 kunder neste 5 minutter, og så null igjen.
kjempestor usikkerhet. Hva standardavviket her? Eller starte enkelt da, uten kalkis. Hva variansen? Ja, med andre ord, variansen variansen 2,5. Men hva standardavviket? Det kan vi få lov til å bruke kalkis på. 1,5. Ja, cirka 1,6. Så det vi kan si, det skal vi komme tilbake til i forbindelse med normalfordeling, det da at hvis vi har 2,5 pluss minus 1,5, da vi med så så stor sannsynlighet, og skal vi komme tilbake til, så vi innenfor, da vi veldig stor sannsynlighet for at vi innenfor det riktige. Så 1,6 kvadratrot av 2,5, hva det et mål på? Spredning, ja. Litt tullete sagt da, hvis vi ser, hvis vi ser på de forventningsverdiene, det litt det hvor brei du rett og slett, altså. Skal vi se, hvis vi går dit, så her på, altså. Der, nei, ta ikke på så, ta hyper, der på, altså. Det sier noe om hvor brei du så standardavviket sier noe om bredden, altså. Så hvis vi ser på hvordan vi skal føre det her, så gjør vi det ganske enkelt. Du ser her, så enkelt det. Jeg har ville bare gjort det sånn på oppgave David. Forventningsverdiet landa på i, men ikke skriv bare e av x lik 2,5. Da blir ikke så veldig glad. Spander på dere og skriv e av x lik landa. Og for deres egen del kan dere skrive på i, selv om dere ikke er nødt til det, men det er bare for deres egen del, i hvert fall i begynnelsen. Kan dere droppe det etter hvert. Og så skal vi ha standardavviket, og standardavviket er kvadratrot av variansen, det er per definisjon, og det er helt generelt. Og så setter vi den for variansen, og får cirka 1,6 fil. Er det spørsmål til dieselfylling? Er det spørsmål til Poisson-fordeling? Oppgave B. Ja, der har vi oppgave B. Ja. Men når du skal forkorte enheten, ja, forkorte enheten. Ja. Men det er noe enhet per kjemmer. For det er noe. Eller blir det bare stykk? Det bør stykke. Veldig godt poeng. Veldig godt poeng. La meg repetere det hun sa. Hun spør, stykk. Er det en enhet eller er det ikke? Nei, stykk er bare et antall, og antall har ikke noe enhet. Det er et bra poeng. Det synes jeg vi skal... Ja, ja, men... Skal vi se. Det var et bra poeng. Skal vi se. Oppgave B. B. Jeg får oppgitt at det kommer 60 stykker i timen. Ja, 30 ja. Stykker i timen. Da jeg kom til å skrive 30 stykker per time. Mm. Så fort da selvfølgelig det er minutter, og da har jeg stått hjemme 2,5 stykker per time. Jo, men det er ikke 2,5 stykk per time. Nei, det er ikke det. Det er derfor at det blir feil, men hvorfor blir det ikke stykk per time? Ja, stykk per 5 minutter blir det her egentlig, kan du si. For hver 5 minutter så kommer det 2,5 kunde. Det er ratende antallet per tid. Så det er et godt spørsmål dette her, for 30 det er bare et antall. Og så... For det, så oppgitt tredje stykk per time.
Enig? Skal finne. Lambda. Og dimensjonen på det er antall per tid. Og i dette tilfellet da, per 5 minutter. Og det her er stykk per 60 min. Ja, 30 skal stå her da. Vi kommer 30 stykk hvert i løpet av 60 minutters periode. Det blir samme svaret. Det er samme ting igjen. På eksamen har jeg kommet til å gjøre det. Jeg har ikke kommet til å tenke på resultat. Her er det delt om 60. Ok. Da kan vi... skal vi se. Da kan vi gjøre det her. Du får mellomregning nå, hvis du vil. Her nå. Mellomregning. Mellomregning. Skal jeg si på tavla det hun sa, så jeg får ikke oppfattet det. At 30 stykk per time, så betyr det at det er 30 stykk per time. Det er det samme som 30 stykk delt på 60 minutter. Og det er det samme som 0,5 stykk per minutt. Er du enig i det? Så det kommer en halv person i minuttet. Og så ganger vi med antall minutter her nå. Så det betyr at hvis vi tar den her, 0,5 stykk per minutt, og så ganger vi med 5 minutter. Minutt mot minutt, og står den bare med stykk. Og en halv gange 5 er jo 2,5 stykk. Og stykk har ingen benevning, det er bare et tall. Minutt strykes mot minutt. Helt rett. La meg si bare en liten regel som er matematikk, men likevel så er den litt viktig. Når du har for eksempel en e opphøyd i noe, da må dette noe være uten benevning. Hvis du har en eksponensialfunksjon opphøyd i noe, så må dette noe bare være et tall. Hvor noe er lik tall, altså uten benevning. Så det her kan bare være et tall. Det går ikke an å være e opphøyd i 5 kvadratmeter. Da er noe som er galt. Her kan det bare være et tall. Og på samme måte, så du har sinus til noe. Sinus og cosinus til noe er akkurat samme. Da må dette noe være et tall uten benevning. Det er ingenting som heter sinus til 365 dager. Det går ikke. Så det som står inne i sinusen kan bare være, hva skal jeg si, rene tall. Det som er inne i eksponensialfunksjonen, eller oppe i eksponensialfunksjonen, er kun rene tall. Uten benemning. Altså stykk da, om du vil. Og stykk er ingen benemning. Ingen benevning. Så hvis dere synes dette er enklere å forstå og foretrekke dette, så er dette just as good as anything else. Dere kan bare glede dere til i morgen, for da blir det normalfordeling.